Rett fra Trondheim, sjø. Det ikke sånn man sier det? Var det grei trøndersk eller dårlig? Ja, det var veldig bra. Rett fra Trondheim. Rett fra Trondheim. Ja. Jeg håper du klar. Jeg klar. Veldig bra. Det vi også straks live lørdag V75. God lørdag, velkommen til Live Lørdag V75. Det Nina Stene som vi skal møte straks, som dagens gjest. Men jeg håper du blir med oss da neste halvannen timen for å dyrke V75-gleden og drømmen. Og det skal handle om blant annet dette. Kuskerekordår og en voksende familie. Vi har snakket med Christian Malmin. Per Oleg Midtfjell steget nærmere Vestergaard. Interessant intervju med Midtfjell, det skal du få senere i sendingen. Teknodin, den første og største favoritten i V75, men Forus, det ingen lykkebane for Tjomsland-traveren. Og da kan vi ønske dagens gjest velkommen, Nina Stene. Tusen takk for det. Hyggelig å ha deg her. Monté-rytter og jobber også på Leangen. Fortell litt om hva hverdagen bringer. Nei, på Leangen så jobber jeg mest med markedsføring og spesielt opp imot å få travet ut til studentene. Rekrutter både nye publikummere og kanskje forhåpentligvis også utøvere og hesteeiere til sporten. Får du mange unge, mange studenter inn på arena? Vet du, vi har hatt kjemperesultat. Vi driver blant annet på med et konsept som vi har kalt for Travstudenten, der vi tilbyr et gratis medlemskap for studenter, som gir dem en rekke fordeler for å komme på Leangen og se på trav. Det går i trav for deg da, stort sett livet gjennom, men du er egentlig utdannet innen noe annet. Ja, jeg har utdanning innenfor interiør, så det er absolutt noen ting jeg brenner for og synes jeg er veldig spennende å holde på med, men det er ingenting som kan måle seg med travet og montéen. Ingenting kan måle seg med det, og sånn er det jo litt for oss som med travet. Det ingenting som kan måle seg, Espen. Det morsomste vi vet, særlig når lørdagen kommer. Ja, helt klart. Trav kjempegøy. Jeg får kjøre litt for fotball også, selvfølgelig. Men selvfølgelig. Trav det er moro. Det er bra. Hvordan ser omgangen ut, synes du? Ja, det er litt sånn smålurete, synes jeg. Det er alltid sånn, da. Man vet jo aldri med favorittene om de kommer til å gå like, men det har vært sånn, vi kommer jo tilbake til det, Forus, det har vært noen smeller og vært en del bra utbetalinger der. Ja, det skal vi komme litt tilbake til, blant annet da, i omgangen for nøyaktig et år siden. Har du gravd litt i tallmateriellet på forhånd, Vitt? Ja, jeg har sett på den posteren som kom på Rikstoto.no, hvor de sier at denne omgangen har det skrelt. Eller pottutbetaling tre ganger de siste 10 årene, det er spesielt når det skjer tre ganger. Det kan selvfølgelig være tilfelle, og jeg tror det er det, men det er, hver omgang er en potensiell pottutbetalingsomgang, og det kan det også bli i dag. På arena så har vi med oss Ola Slottsven, og han står sammen med Trond Thorseth. Spennende å høre hva han har å si i dag. Det er alltid spennende med Trond Thorseth når han på tur, for da har han med seg gode hester og stallens stjerne Global Republic. Dere ankom Forus i går, Trond Thorseth. Reisen gikk fint? Ja, reisen gikk fint. Vi brukte 8 timer bort, så det var en grei reise. Men du pratet litt med deg her i morgentimen. Du har en datter som har vært hjemme fra barnehagen, og du kjenner litt i magen selv også, litt omgangssyke. Vi får ikke håpe det smitter over på hesten. Nei, nå er det sånn at jeg skal jo ikke løpe. Det skal vi være glad for. Også, nei, det har ingenting å si. Det er bare ja, sur. Men du er nå begynner du å komme deg. Ja, nå vet jeg å ta knekkebrød i dag, så nå tror jeg det blir bra. Du, litt forvarming her nå med Lars Fredrik Kolle. Hvordan synes du Global Republic ser ut for dagen, og hvordan var han når du kom til stallen i morgentimene? Ja, han er jo veldig fin å reise med. Han er veldig rolig og ligger og sover. Han er en sånn Lasse Kjus-type som ikke gidder gjøre noe før han må. Så han, han bryr seg ikke om noe sånt nå. Men jeg ser Lars Fredrik var ute og varme nå. Han ser helt normal fin ut. Du har matchet hesten hardt i Europa-eliten, og hesten har levert sterke innsatser. Sist så var det elitedebut i Kristen T. Gundersens æresløp på Sørlandet. Hvilket løp hesten gjorde? Ja, han gjorde et veldig bra løp. Vi var veldig spent før løpet, og vi hadde kjørt en hurtig med. Og, som sagt, han er så lat, så det er jo vanskelig å kjøre og se hva vi har. Men ja, han har sett fin ut alt mulig. Når vi kjørte en uke etter Kristen T. Gundersen, så har vi jo merket at han er litt mer ladda. Så han har våknet litt på det, så det er veldig positivt.
Vi prøvde jo en ny balanse sist, barbeint rundt om, og det var utrolig bra for den. Han har slitet med at han har slått seg bak på hasen og fått litt av og på tier på grunn av at han har hovnet opp der. Så vi tror liksom at vi kanskje på rett spor nå. Skoløs sist på Sørlandet, hva blir det i dag? Det blir akkurat det samme i dag. Det en fordel. Ja, helt klart. For han er mer enn nattul å gå sånn, så han har et enormt langt steg. Så det ingenting som skal til feil før det skjer noe, så dette blir mer riktig for han. Lars Gunnar Hvit i studio, han har snakket om at dette en omgang hvor, på denne tiden av året hvor det smeller og det blir pottutbetaling. Folket veldig avhengig av å bruke banker og selvfølgelig den rette bankeren. Det slik at du tror rett og slett at Global Republic en vinner i dag? Jeg har tro på at han har den hesten som har mest styrke i seg, men problemet jo det at vi har en danske binderskje og en Kai Vestergaard der som vi ikke vet hvor vi har en som kan kjøre og ødelegge litt. Vi rask ut selv, og så skal vi passe på at ikke vi drar inn Rock'n'Roll F i dansen, så det litt å passe på. Det litt sånn småjokere i løpet der, sånn, så jeg synes ikke han krystet klar, men på styrke så det nok det, men det som skjer rundt det som spennende. Så det ikke så lett at Lars Anvar Kolle bare kan kjøre forbi uten å hilse? Nei, han bør ikke hilse hvis han kjører forbi, altså det bare å kjøre. Du, med det samme jeg har det her, vi nærmer oss klasseløpsauksjon. Du har kanskje den mest spennende hesten av alle, sånn på papiret. Sweet Case, Donato Hanover, siste nummer i katalogen. Hvor mye gleder du deg til auksjonen? Nei, jeg gleder meg veldig mye. Det som husker Sweet Case, husker jo at de beina sto alle veier. Vi var jo fløy for det, og det var jo huet vi fløy på, og de opplegget vi hadde rundt seg som stemte. Det som litt moro med denne jo at han står jo fint på beina. Så det en veldig pen hest. Jeg hadde Gunnar Gjerstad på besøk hos meg for noen uker siden. Tok han ut Republikken på gangen. Den jo kåret og skal stå i avl neste år. Og han synes veldig fint om den. Og så tok han ut åringen etterpå og sa han, nei, men Trond, dette en mye finere hest. Han åringen så, jeg gleder meg til å vise den fram. Det blir veldig spennende, men aller først, ha en fin dag på Forus. Lykke til med din stjerne Global Republic. Tusen takk og ta en god dag du også. Ja, gutter, da har vi kanskje fått en banker. Ja, kanskje vi får vurdere det etter hvert. Ola, takk skal du ha så langt. Vi hører mer fra deg om litt. Vi skal selvfølgelig gå grundig gjennom spillet Espen Global Republic. Skjønner du spillerne som sitter nå og vurderer frem og tilbake om man skal spille bank på hesten? Ja, det jo forståelig at de som prøver seg på det, men Torseth, han har følt meg, han litt inne på det. Det en friskus på innsida, og så det en som sto i sport 12, som sport 10 nå, Rock'n'Roll Fi. Rock'n'Roll Fi god, så ja, jeg tror det står mellom to. Hesten fin, selv om Torseth var litt skrall, halvt knekkebrød i kroppen der. Det er ikke så greit alltid. Nina, synger du ofte? Ja, i biler og i dusjen. Og en annen gang hvis at jeg blir bedt om det. Ja, og folk er veldig glad i. Og det har jo skjedd at du har blitt bedt om det. Se litt på et klipp her. God som gull, det var jo godt som gull dette, Nina. Vel, ja, det var dine ord. Nei, det der var jo i bryllupet til søstra mi for 2 år siden, og hun ba meg i veldig god tid om å synge. Ja. Så hun hadde bestemt seg for at jeg skulle synge i bryllupet hennes, og den sangen der var litt sånn spesiell for hun og for oss, så da måtte jeg bare stille opp. Hvordan takler du nervene? Nei, på en sånn greie? Nei, det gikk fint det. Da ble jeg mer nervøs på hennes vegne. For min del så gikk det veldig fint, men når du skal prestere på vegne av noen andre på den måten, så på den eneste dagen forhåpentligvis de gifte seg, så er det klart jeg var skjerpa, ja, men ja. Føler du generelt at du er sterk og kald i huet? Enten eller. Det er, jeg trodde aldri jeg skulle komme meg gjennom prøveløpene en gang når jeg skulle ta lisensen for å bli monterrytter, men jeg skjønte fort det at med en gang jeg satt meg opp på hesten og skulle rive til banen, så var alt bort. For da er jeg iskall, og da er jeg kun konsentrert på hva jeg skal gjøre. Før løp så kan det være litt annerledes. Det er litt sånn interessant det der, Espen, både for de firbente, men også for de tobente. Du har drevet med idrett i en årrekke på toppnivå, fotball da. Og folk er veldig forskjellige utøvere, hvordan de liksom takler presset. Ja, helt klart. Så det går å gå på, hva pleier jeg å si, varme hjerter og kalde huer. Altså, du må på en måte være klar, og så
gjelder det å ta de rette beslutningene der ute, og det går jo på tiendeler når de skal velge å gjøre de taktiske tingene, så det viktig det. Mm. Noen bryr seg jo ikke i det hele tatt. Helt iskall liksom. Ja, du må kjenne det litt, tror jeg. Altså, jeg tror de aller fleste gjør det. Du kjenner det litt. Det er jo, og så er det jo utøvere i idretten og i travet som viser gang på gang at de er best når det er press. Ja. Jo mer det står om, jo mer som er på spill, jo bedre er de kontra konkurrentene. I travet så har vi Bjørn Goop. Bare se når det er høye premieskala og sånn, så storløpsdager, da er han der. Pang. Altid. Vi vil gjerne at dere er med oss gjennom sendingen, gjerne med spørsmål, kommentarer til omgangen, eller gjerne mot studio eller ut mot banen. Og Knut Fridlund, han alltid med oss. Tangentida med ny balanse og Eirik Høytomt opp. Det mitt drag i den tredje avdelingen, det skriver han. Heng dere gjerne med. Kodord er det til 1933 hvis du vil bruke SMS, eller så kan du bruke LLV75. Her ser du også Rikstoto er på ballen. Og Nina, du også aktiv på sosiale medier. Vi skal komme litt tilbake til det, men jeg bare plukket ut et bilde her fra Instagram, som jeg synes var litt artig, hvis vi kan få opp det. Kroppen til en idrettsutøver, leddene til en 90-åring, og ja, kontoen, den står det litt verre til med, kan man si. Takk, hestene. Så kan man vel oppsummere den på norsk. Ja. Nei, det er jo sånn det er for veldig, veldig mange som har hjulpet med trav. Spesielt dere med, det går jo på helsa løs da, til oss monterytterne. Jeg har vært innom, jeg har jo slitt ut flere kiropraktorer opp igjennom årene nå, men jeg får jo alltid høre det når jeg demonstrerer hva det er vi gjør, hvor ofte vi gjør det, og hvordan vi står, eller sitter. Mm. Og alle sammen sier jo det samme, det er jo ikke noe rart å ha vondt. Ok. Kan de sammenligne det med andre idretter? Er sånn helt umiddelbart når jeg ser på monté, da, så tenker jeg på utfor. Ja, å stå i hockey. Ja. Det blir jo ikke, det blir ikke helt det samme. Nå har du forskjellige sitser, og forskjellige ryttere bruker kroppen på helt forskjellige måter, men den måten jeg prøver å gjøre på, da samler jeg knærne veldig. Kikket til litt mer mot Frankrike, og hvordan de gjør det der, og det røyner hardt på knærne. Mm. Det er fryktelig til leddene, men Må det til. Men vi vet jo også, vi har bare tittet kort på sosiale medier, og deg også fra reportasjer, intervjuer tidligere, du er veldig opptatt av trening, trener mye, legger mye tid i å være i form inn mot sporten. Mm. Hjelper ikke det ganske mye da? Jo, det hjelper på muskulaturen, men leddene, de får det uansett da, og de får det jo ved at jeg trener mye også. Så nå er det, tror jeg, 2 måneder siden jeg har vært i stand til å springe på asfalt eller tredemølle. Så nå om dagen går det i sykling og diverse sånn andre kondisjonsmaskiner, bare for å holde trykket opp. Mm. For knærne har slått seg litt vrang. Ja, ja, ja. Henger gamle fotballkroppen din sammen? Det håper. Men helt klart, man ser jo, jeg skjønner jo det, men det må være en del skadeforebygging man kan kjøre på med knær, med det, og med ryggen må jo også få kjørt seg du, i forhold til. Jeg skal ikke gjøre det, for det hadde ikke gått. Så det er jo en del ting du kan bruke treninga til å trene fysisk. Absolutt, absolutt. Man forebygger jo mye ved å være sterk i kroppen, så det er muskulaturen som tar det, altså den henginga som gjerne blir, og sånn som jeg ser mange rir bare, altså de henger kun i tøylene, og trenger ikke være noe dårlig sits, men du ser veldig godt at det der kommer til å gjøre vondt hvis du fortsetter med det veldig lenge. Du kommer til å få store problemer med ryggen. Så da synes jeg i hvert fall at det er verdt å legge ned ekstra tid og krefter i å være gjennomtrent hele kjernemuskulaturen, og da holder du forhåpentligvis lenger. Mm. Vi får kose oss her i studio i dag, da Nina skal man jo bare slappe av, så vi andre tre får leve med de gamle idrettskroppene vi har, for sporten vi skal bedrive i dag, det er å prøve å få 7 rette og jakte den store drømmen. Og for 1 år siden, på akkurat tilsvarende runde da, så var det noen heldige som tok kassa. 1 år tilbake i tid, og noen skal snart få oppfylt den store V75-drømmen. Første avdeling, favoritten Denise F. Boko på vei til å feste grepet, men så kommer galoppen, og Paul Buer vinner med Explosive Lane. 10
Tiden ISF Boko och putt 22 explosive lane. Tiden ISF Boko har 2 explosive lane. Tiden hoppar nummer 10 Tiden ISF Boko. Det är bua 2 explosive lane som vinner fan in Dream Suburb. I den andra avdelningen ser 17%-aren Chesando ut till att gå mot en överlägen seger när galoppen plötsligt kommer i sista sving. Därmed är det duket för en 0,4%-er i spillet. Bara 10 sida Sommar. Elve Remo betalar med. 10 sida Sommar kommer ut i banan och Svein Oversberg, han har full kontroll med nummer 10 Silas Åhman som bare speeder ned gjengen. Vi får en bombe. 10 Silas Åhman, 11 Remo Petral, 4 I'm the Tiger. 34 bonger gjenstår før sjette avdeling og Forus Marathon over 3000 meter. I likhet med i år er Valukaya Hindø favoritt i løpet. Hesten får et perfekt løp i lederrykk på Paul Bure og Hugoland, men klarer aldri å ta seg forbi sjette valget. Det er Valukaya Hindø som søker på de siste metrene, men Bua han nekter å gi seg med en Hugoland. Det holder faktisk helt inn. Bua han tar sin andre. Nummer 1 Hugoland, fra 3 Valukaya Hindø, 15 Gerrits Cocktail. Et løp igjen, og kun 3 bonger gjenstår. 3 hester i pottutbetaling, en av dem 13 om Herakles. Lenger ut forsøker også nummer 9 Vertigo Bjørn, men det er nummer 13 og Herakles fortsatt. 13 og Herakles kommer Rune Vik på de siste metrene med nummer 10 Vertigo Bjørn, men det er nummer 13 og Herakles som vinner foran en bra nummer 9 Vertigo Bjørn som går 3-14, Ulf 15, Ulf Rutia. Det er jo selvfølgelig alltid lett med fasit i hånd, men jeg synes det er litt sånn deilig å se på sånne ting, for drømmen er der liksom hele tiden for alle som spiller. Ja, og her, det som skjedde her, det var jo tre ting som må oppfylles for at du skal få en pottutbetaling, men når du får en 0,4%, det vil si en 250-oddser i V75-spillet på Silas Åhman, så er jo grunnlaget lagt, og så vinner du bare den dagen, så vant du bare en favoritt av i syv løp, og det er lite. Og så dagens største favoritt, som jeg mener var Patricia Hastrup, tappte også. Og dagens neste største favoritt tappte. Så da er det en del sånne ting som inntreffer samtidig, og så får du, jeg vet ikke hvor mye den ga, 13 millioner. Ja, og da var det en veldig dyktig og heldig, for heldig må man faktisk være også i tillegg til å være flink for å få det her til å gå opp. Ja, for det er mange som er gode og tror de er gode i ulike, på ulike måter og ulike tilnærminger. Men litt, en del tur, det må man ha. Man må ha tur, og man må i hvert fall ikke ha utur, nei, for å si det sånn. For da er det vanskelig. Og så er Chesando der galopperer med seieren på gafferen. Ja, ikke sant. Det er små magier, men det er noe skjermen med det da, det er det vi liker. Og din ISF Boko galopperte i seierskampen. Ja, akkurat koblet grepet, men den var litt ute av, ja. Da ja. Gjorde det. Jo, ja, men det skal klaffe. Ja, skal klaffe. Nina, er du inne med noen bonger innimellom? Det hänger så. Ja. Prøver jo et prinsipp på at jeg leser meg aldri opp på løp hvis at jeg skal, altså det er jo ikke noe poeng heller da, å lese opp på løp når jeg skal ri selv, men ellers så hänger så at jeg leverer. Du leser opp på det kun i løpet av du skal ri da, ikke sant? Ja, så du har kun, kontroll på altså, det ja, rytter-messig. Jeg har jo fått noen spørsmål et par ganger hvis at jeg har vunnet og står på seremoniplass, og så om jeg har noen tips til resten av dagens løp, men da har jeg stort sett ikke skjedd på løpet. Jeg vet ikke hvem som starter en gang, så det blir... Altså, jeg ser ikke på løpene med mindre har dagen helt ledig til det, og kan konsentrere meg om det. Da er du fokusert, da. Kos meg med det. Da er du fokusert, og så skiller du ut det som er uvesentlig for det du skal selv ut og prestere ja, den dagen. Absolutt. Så jeg forstår jo det. Nå skal vi rette vårt fokus inn mot dagens omgang og se hvor det eventuelt kan smelle igjen, slik det gjorde for et år siden, Espen. Ja. Innsatsfordelingen. Vi har en stor favoritt i V75-men, nummer 10 Teknodin. Kan det smelle bare opp der? Ja, det nummer 9 Tintveiten har vært god, og vi har klart slått i NM, men er bedre nå Tintveiten. I V75-2 så er det veldig anspilt. Der er det nummer 3 Blodman Nibs som har blitt favoritt. I V75-3 så har vi en favoritt i form av nummer 9, og det er Rødmyrs Faxo, som er favoritt der. Ganske stor favoritt i V75-4, nummer 2 Dex Dexter, som fikk et snittløp sist og avsluttet bra. Da har nummer 11 i V75-5 Bjørkeknekten, som var steingod på Bjørke sist, favoritt der. Der ser vi at det skiller veldig mye. Da. Hvis vi kommer ned på et femtevalg der, så er det over for hele salen omtrent. I bånd så er det nummer 11 Valukaya Hindø som er klar favoritt i finalen. Lars Gunnar,
Så gjelder det å vri og vende og være bedre enn denne folkeranken, og det prøver også fagpressen å være, blant andre trav og galoppnytt. Ja, det jo, har det bestandig vært sånn, og kommer sikkert å være noen, i noen år til, at trav og galoppnytt med å styre folkerangeringen litt. Grann. Men ikke veldig sensasjonelle banker her. De kjører banker på nummer 10 Teknodin i første V75-modeling, og så kjører de banker på nummer 5 Global Republic i sjette avdeling, og det jo de dagens to største favoritter. Det som verdt å merke seg her at de har Kaptili først, nummer 6 Kaptili rangert først i V75-3. Det jo da ikke en favoritt, og så spiller de i andre avdeling, spiller de fire hester like mye, men rangerer da tredje valget Com Commander først. I fjerde og syvende avdeling så går de langt ut, ja, også i tredje avdeling. Tar med i tredje avdelen går de helt ut til trø her av Tangen Tia. Også i syvende avdeling ser vi de tar med Dacke Hollerud, som gjør et spennende comeback. Og en veldig god hest som er veldig lite spilt. Espen, Skrike, hva sier de? Det er ganske enig. Jeg er ganske enig i dag. Statskrike og Travagalopnytt, nummer 10 Teknodin, banker i V75-1. Nummer 5 Global Republic er deres banker i V75-6. De er også førstevalg på nummer 5 Com Commander, som ikke er noen favoritt i spillet i V75-2. Favoritten deres i V75-3 er nummer 12 Karmøyuni, som holder hysterisk form, skal hente en del meter nå da. Og i bånd så bruker de fire hester. De har nummer 11 Valokai Hinde som en banker på de minste forslagene, og så har de med 7 Watts of Flying SS, som så 20 meter bedre inne nå enn Valokai Hinde, samt nummer 12 Vasadu og nummer 1 Trust Boom Bay. Ok, straks skal vi også ta VG, nevner det at dere kan henge dere på LLV75 eller kodord RD til 1933 hvis du vil bruke sms-tjenesten, og det en som har gjort det. I dag skal Teknodin ut igjen og har tenkt å spille banker på den, men hva med banen? Hver gang han taper er det jo banen sin feil, det begynner å bli tynt og skylde på det vel. Og til Nina, you rock! Hilsen Ivar. Det var litt hyggelig hilsen til deg, og og tenker å spille banker på den Ivar, og det gjør også VG. Spiller banker på Tekno Odin før de går på brett i den andre. Kapper kun hestene 7, 9 og 1. Vi legger merke til i den tredje at Karmøy Juni ikke er med, selv om den står relativt høyt oppe på folkeranken. Har med seg Solberg-Gjella på fire hester, 3, 9, 6, 4 der. Og så er det vel ikke så mye hokus pokus. Fem spilte i fjerde, Bjørkeknekten. Det er et holdepunkt for verdens gang. Global Republic dekkes opp med Sir Diamond og Rock'n'Roll Fi. Og så er det Kronos F. Boko, som er den siste hesten som kom med på strykning, vel å merke. Fordi de har jo Royal Doodle opprinnelig som et andre valg her, men den hesten er jo da dessverre ute av dansen for anledningen. De hadde jo nummer 12 Karmøyuni som et 7. valg utenfor bongen, mens Statskrike har favoritt på nummer 12 Karmøyuni i V75-3. Skille litt, man må få prøve da, og bli klok på dette selv. Det var litt om fagpressen, og dagens gjest, hvis du ikke har vært vant til å se den der ute i banen, så pleier det å se omtrent sånn ut. Ramonas Pietus kommer tre blitzpurtensøg lengst ut. Tre blitzpurtensøg først over målstreken. Det er Pilgrims Power tar hjem dagens tredje løpvinner foran 8. Solstrom Deko og tredje 9 over Tyre F. Nina Stene 6. Poker Face Pellini. Fine jubelscener, man skal feire når man vinner. Jeg synes det, absolutt. Ja. Den ene der når du bare strekker deg i været, den ser spontan ut. Jeg fikk flere spørsmål etterpå, men jeg holdt på å datte av. Ja. Jeg gjorde ikke det, men den var så spontan, og det var jeg ble rett og slett ordentlig tatt på senga av at hun klarte å komme seg forbi der. Vi slo Call Me Hanover på hjemmebane på midtsommertravet, og det var det var helt enormt. Det var, jeg bare mistet helt høvet og slapp alt jeg hadde i hendene. Rett opp, og jeg kom heldigvis fort rett ned igjen i salen. Det har vært ille å falte av, ja, det har og slått seg. Det har vært litt dumt. Ja, det gikk veldig bra, og det går bra med deg i rittene og i montésporten. En forkjemper for montésporten, skal vi si det om deg?
Det kan du si. Mm. Mm. Hvorfor har det blitt sånn? Nei, hvem, altså, skal ha noe gjort, så må du gjøre det selv. Mm. Det, vi ikke en større sport enn at når du ser at det, ting ikke er kommet så langt som du gjerne ønsker at det skulle ha kommet, så, så er det bare å brette opp armene og først og fremst gjøre en innsats selv, og så kanskje i tillegg inspirere til at flere kan hive seg på. Altså, organisere litt, engasjere seg, være med og ja, gjøre litt i dugnadsånd for alle. Vi skal høre litt mer hva du tenker rundt det. Tom Erik Solberg, han hadde vi med oss her for når vår venn Tormod Hynne intervjuet han, og han hadde noen betraktninger rundt blant annet montésporten. Vi satser på feil områder. Det blir for mye løp til rekrutter, amatører, monterløp, mens det blir mindre og mindre til de som har det her som en næring. Ja, hva sier du til Tom Erik Solberg? Det blir for lite igjen til de som faktisk skal leve av det. Ja, altså... Si han. Det er ikke første gangen vi har hørt det her. Og altså, jeg vil jo kanskje si det som at jeg har jo ikke noe interesse personlig av å se ponyløp. Eller at ponyløp går i banen. Men... Og innimellom så blir jeg nødt til å justere om på mine varminger for monteen når at jeg skal ut i banen og prestere fordi det skal være ponyløp. Men jeg klarer jo å se såpass at det der er en veldig nødvendig og viktig del av travet å få rekrutteringen. Altså vi skal ikke være, eller forhåpentligvis så skal ikke vi bare være i 10 eller 20 år til. Altså hvis vi skal ha utvikling i travet, hvis vi skal evne oss og utvikle oss og gjøre sporten større og få inn nye folk og nye aktører, så blir vi nødt til å satse på alle områder. Mm. Men hva sier du indirekte her nå? Sier du at Solberg har skylapper og ser kun sin egen verden? Nei, jeg sier bare det at det er veldig enkelt å tenke kun på seg selv i det gamet her og ellers, men men det må være en sport og som de som er proff også skal komme til. Og hvis det har vært synd om den har bare dødd ut fordi at de har kunnet satse på ett aspekt. Mm. Catch. Jeg var jo her, satt på stolen her når det intervjuet gikk, og vi pratet jo litt om det da. Og så kom jo Trond Gravdal med tall via Kurt Hella, som viste at på Drammen, Jarlsberg og Klosterskogen så var det snakk om 5% av løpene som gikk på monté og amatør, og jeg vil si, de løpene som catchdriverne føler at er litt i veien for dem da. Så det, jeg vet ikke helt motivet for å si det han sier, men i hvert fall det som Nina sier, det er viktig at vi må se en helhet i det. Vi må ha et mye større perspektiv og ikke bare tenke på enkelte utøvergruppe i sporten, men vi må se en helhet i det, for ellers, som du sier, så kommer vi ikke videre. Vi er nødt til å rekruttere, vi er nødt til å legge til rette, vi gir de unge en sjanse, det er dem vi skal på en måte leve av eller ha glede av i fremtiden. Så, ja, men fra ditt ståsted da, Nina, er det for lite monteløp? Ja, selvfølgelig synes jeg det. Ja, men jeg synes jo at det er alt for mye sulkeløp. Neida. Nei. Jeg synes at det, altså, jeg vil jo at alt skal bygge opp om hverandre, og vi skal styre en positiv retning alle sammen med alle løp og monteen inkludert. Jeg synes det er litt synd at det er per dags dato bare sett på som en rekrutteringsgren. Men hva kan man gjøre med dette? Fordi at det er jo litt sånn komplisert dette her med lisenser og så videre, og det er jo slik at dere på en måte da er tvunget til å forbli i en amatørrolle så lenge man ikke tar trenerskolen. Sånn som for deg da, ønsker du å gå den veien, eller er det helt uaktuelt? Nei, jeg er ikke noen travtrener, jeg er monterytter. Og de sier jo at jo, alle har muligheten til å bli profesjonell. Du kan ta stallmannslisens, den er profesjonell. Eller du kan være A-trener. Men jeg synes at alle sammen skal få gjøre akkurat det de er best på. Og jeg har ingenting, altså selv om jeg kan ri en hest først i mål, så vil jeg ikke si at jeg har noen ting på en, med å travhester for det å gjøre.
Så altså, jeg har kunnet skjedd for meg at de hadde sett med litt nye øyne på altså, selve lisensene, og ikke, jeg sier ikke at, at amatører skal konkurrere på, med like vilkår som de profesjonelle, men at man har kanskje utviklet en egen catchdriver-rider-lisens, der man har lagt noen føringer for hvilke kvalifikasjoner man har måttet ha hatt for å ridde og kjørt med en sånn profflisens, men at man har rett og slett kunne ha muligheten til å ha en profesjonell lisens der man kunne skulle ha kjørt og eller ridd løp. Mm. Men er det ikke på en måte fair at man, hvis man driver med idrett på et kall det hobbynivå, da, tross alt, som man gjør i hvilket som helst annen idrett, så forventer man seg jo ikke å få betalt. Hvorfor er det riktig at man får betalt for å ri? Jeg sier ikke at, at det trenger å være sånn for absolutt alle som setter seg opp på en hest. Det er ikke noe... Det er ikke noen menneskerettighet å være monterytter, men nå snakker jeg generelt om amatører. De som satser spesifikt og ønsker å ta det fra hobbynivå og til et profesjonelt nivå, synes at det burde vært, om ikke, det trenger ikke være enkelt, men for dem som har lyst til å satse absolutt alt de er og har på å komme seg dit, jeg synes at de skal få en, skulle ha fått en mulighet til det. Mm. Så for eksempel for å sammenligne med fotball da. Mm. Det er jo ikke, hvis en unge sier at han har lyst til å bli proff fotballspiller, så er det ikke givet at han klarer å bli det. Men det finnes en teoretisk mulighet for at han kan bli det. Mm. Og da tjene penger på det som for de aller, aller fleste er bare en hobby. Mm. Og en drøm i det fjerne som drøm, kanskje ikke kan realiseres. Og så er det jo sånn at de er amatør, har en amatørstatus, men det er jo sånn at de gjør en tjeneste før, de får jo pengepremier. Så det er jo unikt for transporten. Hvis du driver som amatør, bueskytter eller orienteringsløper, så er det jo, det er jo sikkert ikke store pengepremier det snakker om, men her er det jo faktisk penger i spill. Og det er jo en tjeneste som, ja, jeg synes jo utøveren som rir en hest først i mål, og for så vidt en andre eller en tredjeplass, så deles det ut penger til eieren, og at de får en del av den kaka. Jeg vet, for de satser mye, de reiser, det er flybilletter, det er masse, så en kompensasjon for det synes jeg er greit. Jeg blir ikke rik av det her uansett. Så er det vesentlige ting her da, i forhold til spill. Altså, det er jo spill på dette her, og helt klart i forhold til spillsikkerhet da. Ja. Det er jo vesentlig oppi dette her. Og så synes jeg at monté-sulkeløp, jeg synes også man som mikser litt der, jeg synes det er at du får en bedre bredde på spilltilbud og dette med første gang i monté og hester som... Det er interessant kanskje, for deg som spiller. Ja, det er interessant for deg som spiller. Jeg liker det. Så jeg ser, og dette med spillsikkerheten selvfølgelig også. Vi skal snakke mer med deg senere, Nina, om satsing videre fremover og litt tanker, perspektiver rundt det. Men over til noe ganske annet, fordi det har jo selvfølgelig, som alle som følger med på transport, har lagt merke til, blåst mye rundt denne såkalte Bestegård-saken. Og så er det også slik at Per Oleg Midtfield har annonsert at han har lyst til å ha i hvert fall litt i det små, hester på samme sted. Og så er jo dette gjenstand for litt spekulasjoner og så videre. Og da hadde vi lyst til å prate litt med Per Oleg Midtfjell, og Hasse Skubberud har gjort det, se her. Vi skal prate litt om det som kom opp i Trav Galoppnytt i går, og legge forutsetningene, hvordan egentlig ting er. Og du kan jo begynne litt og fortelle hvorfor du har søkt om en filial på Kløfta på Holt Gård. Det er på grunn av det at jeg har litt pågang på nye hester, og de har ikke plass til alle på Momarken, så da må jeg utvide litt, og derfor har jeg søkt om stallplass der oppe. Du har valgt å søke ganske langt unna din nåværende filial. Hva er grunnen til det? Det er grunnen til at det er gode treningsmuligheter der oppe. Du, i TGN så står det at toåringer var mye av planen her. Kan du fortelle litt rundt mer enn, er det en unge satsning på gang? Er det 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 ligger? Nei, det får vi se. Det er noen toåringer jeg har fått forespørsel om å ha i trening, men det får vi se. Nå skal den filialen godkjennes først, og det er den ikke, så noe mer enn det kan jeg ikke si forløpig. Men tanken er også å eventuelt også ha starttester på en sånn filial? Ja, selvfølgelig. Det er jo det som er vitsen, å kunne bytte litt på banetrening og på alternativ trening, så det er jo noe av hensikten med det. Er det sånn at om Bo Vestergaard skulle bli dømt her og utestengt, tar du over som treneransvarlig der da? Det kan ikke jeg svare på her og nå. Kan du fortelle oss noe mer om hvordan status er mellom deg og Bo Vestergaard akkurat nå?
Nej, statusen har ju inte något förändrat. Jag har kört hästarna hela tiden och jag har sökt en filial där uppe och så det är inte någon förändring på vårt förhåll där inte. Hur uppfattar du att miljöer runt i travsporten ser på det att du har varit med och kör för Bo Vestergaard och så nå den saken som kom i trav och galoppen i tisdag? Nej, men det har sig sån att jag lever av att köra och träna hästar och det är levebröd min och levebröd mitt och jag har munnar och mätter själv så länge jag kan vi driver rättsmässigt som jag har gjort hela tiden själv och kan tjäna pengar på det så gör jag det och då säljer jag upp för de som vill benytta mina tjänster och så länge det går riktigt för sig så ser jag inte någon grund att inte göra det och hade inte jag kört i hästar så är det garanterat andra som hade kört dem och att folk har sina meningar det förstår jag väldigt gott och det är ju också det att saken har dratt ut i lång tid när det gäller Vestergaard-saken och det är också en ting inte jag kan få gjort något med så ja, i den sporten här så är det sånt att dessvärre så är missunnskapen större än könsdrift och i transporten är den extremt stor och därför så blir det väldigt mycket negativt runt på mina vägnar men det kan inte jag ta någon hänsyn till. Jag måste göra det jobben min och försöka tjäna så mycket pengar jag kan för att överleva. Nästa vecka kommer saken upp. Visst domen blir diten att Bo Vestergaard blir utestängt. Vad gör det då med ditt förhållande till honom? Har du tänkt över det? Nej, alltså jag blir ju inte uvän med för det. Jag klappar ju inte den för det. Alltså det är ju ett rättssystem som ska uppnå. Så det får vi ta när den tiden kommer. Men som den situationen är per idag så har jag sökt med en filial som per idag inte är godkänt än. Så får vi ta det därifrån. Lars Gunnar, två spörsmål i ett. Det ska man egentligen inte göra, men jag gör det likväl. Mm. Har det varit problematiskt att köra för Vestergaard under den pågående saken som har latt vänta på sig i lång tid? Och blir det eventuellt ytterligare och väldigt problematiskt att ha ett samarbete, ända tättare samarbete med Vestergaard? Visste, och låt mig understreka, han är inte dömd, visste skulle föreligga en dom som inte går i favör av Vestergaard? Ja, spørsmålet en om det har vært problematisk å kjøre på han. Ja, det tror jeg det har vært. Det tror jeg Per Oleg Midtfjell har, det sier han jo også, at det har vært kommentarer og reaksjoner på det. Og andre har... Men synes du det er problematisk? Nei, prinsipielt ikke så lenge Bo Vestergaard ikke er dømt, så gjør ikke Per Oleg Midtfjell noe ulovlig. Så prinsipielt, nei, hadde jeg vært kusk, så hadde kanskje ikke jeg gjort det, nei. Men, det er levebrødet, sier han. Ja, men, alle skal ha hatt i smør på brødsja. Ja, men gjør ikke han det, så gjør noen andre det. Så, det har han jo rett i. Ja, så det er greit. Og spørsmål to. La meg si det sånn. Hvis det blir sånn at det settes opp en skyggetrener ved navn Per Oleg Midtfjell, og Bo Vestergaard fortsatt styrer butikken og er i kulissene, som det, vi er kjent med at det har vært gjort... For andre tilfeller, ja. Ja, både i Norge og i USA og i Frankrike, at det står et navn, altså det er en beard trainer eller en skyggetrener, så synes jeg det er veldig synd. Jeg synes at hvis Bo Vestergaard blir dømt, så synes jeg han skal ha ryggrad og integritet, och trekke sig tillbaka den tid han utestänges för. Och så får hästägaren placera hästen där de är. Jag tycker han ska hålla sig undan norsk transport väst han blir dömt. Mm. Intressant intervju med Midtfjell, syns jag. Vad är det första tanken som slår dig när du ser detta, Espen? Nej, det är ju det att nu kommer ju saken upp då, så får vi se efter vart. Ja, och så ska han så bor där han bor och så har han sökt om noe stallgreier der, klart at det ser jo litt ut som at, han, at man åpner for en mulighet, men det ikke vet jeg, han skal jo se på det når eventuelt denne dommen kommer. Og da har det vært riktig, ikke sant, i månedsvis, så kanskje snart et år, at Midtfjell kunne være liksom en som... Ja, de har jo tett samarbeid, ikke sant? De har ju tätt samarbete. Men det är klart att då måste man se på regelverk också. Men det tar ju säkert 100 år det også, i förhåll till vad som är lov och vad som inte är lov. Hvis med en skyggetrener som Lars Gunnar sier, så det er jo ikke bra. Altså det er jo på en måte da, når man har fått en utestengelse, så har man jo fått det. Hvis man skal da drive kulissene, så blir det gærent. Men her snakker vi jo litt sånn i forhold til, det er jo, jeg liker ikke det, å snakke før det har skjedd noe i forhold til hvem som om skal bli dømt eller ikke. For per nå, så er det ingen som er dømt. Og da må vi... Og det som jeg sier er at det blir som at Bo Vestergaard peker litt nesse til norsk transport. Og denne saken har vært så betent og vært en belastning for transporten. Og når jeg sier at jeg ikke vil ha... Hvis jeg hadde vært kusk og ikke vil ha kjørt for han, så handler ikke det om at
jeg mener Per Oleg Midtfjell gjør noe ulovlig, så jeg må understreke det. Men det handler rett og slett om mitt omdømme som kusk I resten av markedet. Så kanskje litt kortsiktig hadde jeg tenkt at det var, ville vært... Jeg tror ikke at hvis det skjer, så tror jeg ikke akkurat det så mange, altså I forhold til det å få nye hester inn I travsporten, få nye eier og sånn, hvis måte det policyen. Så tror jeg ikke at det løfter så veldig opp da. At det noe, jeg tror ikke det blir noe pluss for det sånn. Hele saken en farse og en skandal at det har tatt 1,5 år snart. Og det enda ikke foreligger noe om. Men det har vi snakket om før, og jeg håper at de tar de grepene de må gjøre I Hestesportens hus, og sørger for at neste gang det skjer, eller håper det ikke skjer bak I bordet, men hvis det skjer igjen, at ting går unna mye raskere. Jeg håper virkelig det. Vi får legge saken du nå. Den har vært diskutert mange ganger her I studio, I travpressen og rundt I miljøet selvfølgelig, og så får vi følge saken. Det lover vi å gjøre til uka, det vil garantert også fagpressen gjøre. Og ikke minst inne på rikstoto.no, hvor du alltid kan få med deg siste nytt. Det bør du også gjøre hvis du skal inn og spille for eksempel til omgangen. Her har du flere aktuelle saker inn mot dagen, og også rikstoto har en sak på at det har vært... mange hyggelige utbetalinger nettopp på dagens arena som vi nå skal rette blikket imot og se på V75-1. Og da det valget da, Espen, for mange. Skal jeg spille banker og komme unna med bare et kryss I innledningen, eller skal jeg strø på og håpe at det kommer en eller annen smell? Ja, men vi ble jo Teknodin røyk jo sist for nummer 10 Teknodin røyk for nummer 9 Tintveiten. Da var det snakk om sprint, og det var snakk om tet for Tintveiten, Teknodin bak I haugen der, og det gikk ikke. Tintveiten var meget bra, vinner veldig enkelt. Forutsetningene jo annerledes her nå, og Teknodin har vært god I lang tid før, var strålende I NM. Da var Tintveiten langt bak, men det skal sies at da kom Tintveiten ut etter litt grann pause, et par måneder. Jeg tror at nummer 10 Teknodin et holdepunkt, fordi Øystein Tjomsland vet at det han kan tape mot nummer 10 Tintveiten på et speedoppgjør. Og da må han gjøre så at det ikke blir det. Og da kommer han til å kjøre offensivt herfra, tror jeg, og ikke på en måte byen nummer 9 Tintveiten I kampen. Men 9 Tintveiten, strålende sist, absolutt utfordreren. Skal høre hva de andre I studio tenker, men først Øystein Tjomsland, hva tror han? Ja, da har vi vært og hilst litt på Teknodin, Øystein Tjomsland, mens du har vært og gjort andre oppgaver. Hva tenker du om omgangen I dag og Teknodin? Jeg føler han har veldig fin form og alt sånn. 40 meter jo aldri enkelt selvfølgelig, men feltet relativt lite, og han jo blitt kvikk I vei på voltet, så ja, på forhånd så ser jeg ganske lyst på det. Skuffet over femteplassen I Drammen sist? Nei, det ikke sånn løpet kjørt. Det nesten helt umulig å komme fram I Drammen når du må ut I sporene og de kjører jamt 20 på innerspor, så da samtidig så får han ikke det ordentlige feste på den grusen de bruker der inne, så han har ikke likt seg ordentlig der inne, så alt virker normalt I trening, så jeg tror formen uforandret fin. Vår statistikkekspert Lars Gunnar Witt, han har sett litt på hvordan Teknodin har gjort det. Det ikke den beste banen for Teknodin Forus, eller resultatsmessig tilfeldigheter, eller det noe I det? Nei, statistikk og sånn, det lyver jo aldri, så det jo noe å ta med seg I vurderingen selvfølgelig, og han har vel aldri vunnet V75-løp heller på denne banen, så, men jeg synes han holder fin form, og han virker bra, så jo alltid optimist med Teknodin, så ja, jeg har god tro. Forståelig at folk bruker den banken? Ja, det skjønner jeg jo, han har jo vunnet noe enormt med løp og alt sånn, så... Jeg tror han kommer til å gjøre et bra løp I dag. Og en V75 hest til litt også på 7 Amon Thomas ut I den fjerde avdelingen. Det ble feil for han sist. Det en mulig vinner? Jeg møter sterke hester, men han gikk veldig bra nest sist. Sist hoppet han fra start og var bare medium etterpå. Men gjentar han løpet fra nest sist, så kan det være en liten luring. Men jeg synes han står litt kjelket til. Det var Tjomsland. Vi skal snart få noen ord fra Kåre Refsland også. Interessant inn mot dette løpet. Men kommentar til Tjomsland her etter at du allerede har gjort rede for betraktningen rundt første. Vi må bare ta det Øystein Tjomsland sier for god fisk I forhold til baneforholdet I Drammen, som det kom den ene banerekorden etter den andre. Så det ligger over mitt nivå. Men ok, det I hvert fall det som blir sagt. Nina, har du gjort noen analyser rundt V75-1? Nei.
Ja, jeg synes jo at teknoen din ser ut som en banker, men prinsippielt så liker jeg ikke å sette bankere i kaldblodsløp, så jeg ville ha tatt med 9-10 tveiten på en gjen der. Føler du at det smeller oftere i kaldblodsløpet? Jeg har bare ikke en spesielt god feeling når jeg setter bankere på kaldblodshest. Dessuten så har den vært såpass... Jeg synes ikke at voltestart er spesielt betryggende heller. Så bruker du mange kryss her da? To, og det er da? Det er Tintveiten og Tekno din. Ja, doble bongen med Tintveiten. Hva gjør du, Hvitt, i innledningen? Jeg velger faktisk å stole på Tekno din. Jeg synes han har et fint løp på papiret. Og av Tekno din og hovedopponenten Tintveiten, så er det nok Tekno din som har klart størst fordel av at her ikke en sprint, men at det er mellomdistanseløp, så jeg tror ikke de står imot han, rett og slett, til slutt. Jeg gjør ikke det. Så jeg tror Teknodin tar sin første V75-serie på Horus. Ja. Hvis man som Nina dobler bongen og spiller 10-9 i stedet for banker Ola, da heier man kanskje på mannen som står med deg nå. Ja, med to hester i den første avdelingen, da må du heie på Tintveiten, for det er den som gir best valuta for pengene. Og her er mann bak, Kåre Refsland, seier mot Teknodin i Drammen. Han var ute i et litt enklere løp hjemme her, nesten kalt som et preparerløp sist, og satte straffespark i mål. Toppform på Tintveiten fortsatt. Ja, han er i veldig fin form nå, men det er helt annet løp i dag. Og 40 meter, og det skal klaffe litt underveis, så at han skal kjempe helt i toppen, men klaffer det med ryggen og sånn, så skal han være med. Hva skal til for at Tintveiten slår Tekno din? Det skal jo møte til, men han må gå på ryggen på han, og så speede han ned. Det er eneste sjansen han er til å slå han. Har du trua? Liten tru er du alltid, det resten er fin form, men det skal litt til. Er vi klar med den første avdelingen? Ja, jeg er i hvert fall klar. Ja, jeg er klar, ja. Altså, for dere finner ut hva dere gjør, alle spillerne der ute, skal man spille banker, skal man doble, skal man tro på en enda dypere bak Tintveiten igjen. Please tell me what to do. Hva skal vi gjøre i den andre avdelingen, Espen? Herlig navn, da. Elve, ja. Please tell me what to do, som har vært god nå i to ganger på rappen, og var også bra i fjor og leverte flere fine innsatser. Jeg har sagt det før, slo blant annet Anna Sai fra Dødens, må selvfølgelig på. Her i løpet sitt så kjørte hesten seg til tet etter ca. 500 meter og vant kontrollert. Han er litt etter hesten sin på oppløpet her, Heisolt. Og det er en hesten som har sett det høyt og kommer med den nå til Forus. Det er klart at han har ambisjoner, så... Men jeg var sikkert ikke så veldig glad for det sporet. Du har nummer 5, Com Commander, som står tøft inn på penger, men jeg tror hesten står for det. Det er ikke så voldsomt. Autodebuterer da. Kanskje at vi får sett noen startvannprøver her før vi skal levere. Nummer 3, Blood Man Nibs, fått løp i kroppen. Det er på hjemmebane. Du har nummer 8, Master Rebellion, som får høyt om topp i sulken. Det er litt garderingsløp for meg. Nummer 6, Sante, den er behandlet. Den er egentlig ganske god, så jeg tar på noen hester i V75-2. Ta noen ord fra Heisolt, trener og kusk, til nevnte Please Tell Me What To Do. Alexander Heisolt tatt turen fra Skien og Klosterskogen med nummer 11, Please Tell Me What To Do, som kommer ut i den andre avdelingen med sterk form. Ja, hun har fin form. Du har trukket et vanskelig startspor i dag. Hvordan ser du på oppgaven? Nei, hun er vel ikke hyperrask, eller vi skal i hvert fall ikke... kjøre fra starten med riktig ennå, men jeg ville gjerne hatt et annet spor, det ville jeg. Du, jeg vet at du har ganske høye tanker om henne i denne klassen. Ja, jeg synes vi har et veldig fint V75-løp i dag. Det må være helt riktig løp for henne i hvert fall. Tror du på seier i dag, Alex? Ja, det gjør jeg. Tror jeg Alexander Heisolt blir veldig glad, for han har ikke vunnet V75-løp siden 2013, og gangen før der igjen, det var i 2011 med Antonio Destino. Begge de to løpene han har vunnet,
på de fem årene det har gått på Forus. Så det har vært en, skal vi kalle det lykkebane for Heisholt. Hvor mange skal du ha på hvitt I løpet? Please tell me what to do, selvskreven eller? Ja, absolutt. Veldig bra hest, og som han inne på, det er et billig grunndivisjonsløp det her etter min mening. Masse etteranmeldte hester, det var vel fem etteranmeldinger. Så liten innmelding til løpet, det ble et billig løp. 3, 5, 6 og 11 tror jeg står I 90% av tilfellene. Ja, nøyer seg med fire hester hvitt. Hvor mange skal på din kupong, Nina? Nei, det de hestene som allerede nevnt her. Jeg synes jo både at Please Tell Me What To Do og 3 Brotherman Nibs ser ut til å kan gjøre opp her om seieren. Så egentlig så ville jeg stått på de to, men det såpass åpent egentlig også, så jeg har måttet ha kappa flere ganger her. Mm. Men Brotherman Ives har jo absolutt vunnet sportrekninga, så hvis han kjører litt offensivt, så kan han fort holde helt til morgenen. Og så jeg spent på den nummer 5 Com Commander som startet 5 ganger I karrieren og har vunnet 2 løp. Hvor god den? Trenes av Kåre Kolnes, som for øvrig onken til mer kjente Sigbjørn Kolnes. Men han har hatt noen gode hester før og vet hva som kreves. Men så den, jeg så den var vel favoritt I går, nå den tredje valg, men det jo veldig jevnt spilt her da. Så, ja. Men jeg står på de 4 hestene. Banker det første, 4 her, og så skal jeg heller trykke på litt etter hvert. Ja, da får vi se om du skal trykke på den tredje. Hva skal du gjøre I den tredje avdelingen, Espen? Kapptilly, et andre valg bak Rødmyrs Faxo. Det et første valg for deg med hest nummer 6? Nummer 6 et første valg for meg. Det nummer 6 Kapptilly, nummer 9 Rødmyrs Faxo. Den første valget I spillet. Her løpet sist, nummer 6 Kapptilly. Den leder jo, og så kommer galoppen 500 fra mål. Vi ser at Geir Gunnestad henger ute I sporene med nummer 9 Rødmyrsfaks, og det jo samme proposisjon av disse to imellom. Nå eneste forskjellen vel at denne gangen så det, står det litt lengre tillegg for hestene, men du ser at nummer 6 Kapptilly kommer veldig bra tilbake for Geir Mikkelsen, taper jo en del på dette her, og den synes jeg gjør et bra løp. Så her en favoritt I fare, nummer 9 Rødmyrsfaks, som absolutt kan vinne, det nesten ingen sjanse til å se hester I feltet I det hele tatt. En hest som jeg mener skal på, det nummer 2 Spikåsa som får Rune Vig I sulken, står 20 meter bedre inne nå enn nummer 3 Valletidlig som vant etter perfekt reise sist, og den mer spilt enn nummer 2 Spikåsa. Det mener jeg litt gærent, siden den andre gikk veldig så bra sist. Du nummer 12 Karmuni som I kjempeform, du nummer 11 Bare Mia som ikke vinner så ofte, for å si det mildt på det også, men den I veldig god form. 4 Solbergjella en hest som kan yppe seg. Det egentlig bare å strø på, men hvis jeg, 2 objekter da, 3, 2 og 6, 2 Spikåsa, 6 Kapptilly. Ok. Hva sier du, Nina? Jeg helt enig, her bare å garder. Jeg har 3, 4, 6, 9, 10, 11, 12 her, så kan det også være verdt å ta på den toeren som du sier der. Det ikke her du skal være sparsom med kryssene. Her skal det ikke spares på kryssene. Skal du ta innersvingen på de andre som strør på her? Nei, jeg har bestemt meg for å strø på her også. Jeg tar faktisk alle. Jeg tror ikke Ida Vea vinner, men en gang har jeg gjort det før og da lærte jeg. Da tok jeg alle minus en hest på gangen. Ja, og så kom selvfølgelig en. Det var Cecena Aas faktisk på Solvalla med Alexander Heisholt. Den siste valg, vi tok alle hestene bortsett fra den og klarte selvfølgelig å drite oss ut der. Så det her har jeg lært av. Men to hester som, for dem som ikke har lyst til å ta med alle da, men vil ha med noen skrellvarianter, så tror jeg det at nummer 7 Trøhera og nummer 10 Tangen Tia alt for lite spilt opp mot de vinnersjansene hestene har, I hvert fall I mitt hode. Mm. Et bra kuskeår så langt for Christian Malmin og Janne meg. Store ting på gang på privaten også. Mot din beste sesong noensinne I sulkesettet, du der du ønsker å være I livet? Ja, jeg synes jo det veldig kjekt. Jeg trives jo med det, og nå har det gått veldig bra. Har vunnet bra med løp I forhold til antall starter, så det jeg veldig fornøyd med. Det går I hest døgnet rundt. Denne runden det V75 på Forus, der du vokst opp. Hender det at du reflekterer over livet ditt, hva du holder på med? At du går glipp av mye annet? Ja,
Ja, det klart. Du har jo tenkt på det, men på en annen side så føler jeg meg litt privilegiert også for å jobbe med hobbyen min, kan du si da. Men det klart, du skulle jo kanskje ønske at du fikk tid til å gjøre litt andre ting innimellom, men alt i alt så er jeg veldig fornøyd. Nå skal du bli pappa. Hvordan tror du det blir? Ja, det blir jo en ny dimensjon, så... men det blir veldig travelt sikkert. Jeg har jo travelt fra før, så jeg må jo sette av litt tid i det. Så jeg tror bare det gir en ny dimensjon som gjør at det vil bli enda bedre. Hvordan tror du Christian Malmin blir som far? Nei, det vanskelig å si. Jeg tror han blir rettferdig og prøver å oppdra det godt og få gode verdier. Du har vært med mange år nå. Du begynner å bli rutinert. Du begynner å bli en av de virkelig etablerte i bransjen. Hva er dine beste egenskaper? Hva som gjør at du nå går mot din beste sesong? Nei, det er vanskelig å si, men det er klart rutine spiller jo en veldig stor del, og erfaring kan du si generelt sett, både om hest og oppførsel og ha roen, ikke minst. Så jeg tror det er en sånn sum summarum, så har jeg fått en større trygghet og større ro. Det er kanskje det som er det viktigste. Nå har du og Trond Andersen holdt på en god stund. Hvordan synes du samarbeidet fungerer? Har du lykkes på alle områder? Jeg føler det har gått veldig bra. Jeg hadde jo store forventninger til det, og det ser ut som at det begynner å slå ordentlig bra til. Vi har hatt en veldig bra sesong nå på stallen med rundt 80 seire, og jeg har gjort det bra i sulkesetet. Liksom, vi har en bra kjemi og bra dialog, så per dags dato så mangler vi kanskje et par store profiler på fire bein. Så det jobber vi jo på å prøve å få til. Om du fikk styre norsk travsport noen måneder, hva hadde fokuset ditt vært da? Altså det som vi som aktiv alltid vil ha mer om, det er jo premier, ikke sant? Det er jo bra både for oss som driver på med det og for folks eget hester, så det er klart at vi vil jo fokusere på den biten der og prøve å få øke tilbakebetalingen til hesteieren og sånn at og i forhold til litt løpsutskriving og sånn, det er jo alltid sånn betent tema, så nei, jeg tror kanskje fremtiden er jo å prøve å videreutvikle de arenaene som vi har allerede og prøve å se om det er mulig å få å skape noe tilbake selv til sporten i forhold til eiendomsutvikling og sånn. Så det er jo noe som kan tvinge seg frem sånn at det kan være med å betale noe til sporten. Vi sitter utenfor BI nå. Du har selv studert på BI en gang for en del år siden. Drar du nytte av det nå? Det er klart, når du driver, du er jo selvstendig næringsdrivende, så det er klart du drar jo alltid erfaring av å ha en tilknytning til tal og hvordan du skal ta vare på det og forvalte det, så det er klart det er forretningsdrift i tillegg til at du holder på med en idrett, så det er klart det er utrolig viktig å ha litt forståelse for det. Det er nok litt av veien til at du kan gjøre det bra også. Geir Flåten, Kai Hansen og Göran Antonsen, vet du hva de har til felles? Ja, de har gifta seg. Har de gitt inspirasjon? Nei, det holder vel for en stund nå. Nå er det mange nok som har gifta seg. Jeg venter litt. Det får bli bra å bli pappa. Jeg gleder meg til det. Ja, det er kanskje nok å tenke på da når man får en familieforøkelse, men tallenes tale for Christian Malmin for året, hvordan ser de ut, Lars Gunnar? Ja, før i dag så har han vunnet 72 løp, og hvis vi deler det på 8 måneder ganger med 12 da, så får vi noe som heter run rate, og han ligger da an til å passere 100 seier for første gang i karrieren, altså 108, hvis han holder den samme farten resten av året. Og det er en seiersprosent på hittil i år på 14,5, og det er, han hadde et oppsving. Vanskelig å forklare kanskje det, hva det kommer av, men han hadde en sånn ganske jevn og trutt kurve helt siden han kom til Østlandet på, ja, tidlig på 2000-tallet. Og har lært mye, og blitt mer voksen, og fått mer erfaring, og da blir man flinkere. Ja, sånn er det. En som har mye rutine, vært med lenge, det er Torleif Gudmestad, og man har vært med lenge i travsporten, og ser på statistikken inne på travsport.no, så er det ikke alltid man får med seg alt man fortjener, for den går ikke så langt tilbake i tiden alltid, og Torleif Gudmestad, han lider litt under det, for han har vunnet flere løp enn det som står der, så han har en del erfaring. Toddy Kvitbøs og Mr. National Day er gamle hester for dere som har vært med litt. Dette har jeg lest meg til, for det er lenge før min tid. Toddy husker jeg veldig godt. Det var jo en av
Norges beste kalblås hest da. Ja. Hva med Torleif fra Gudmestad for dagen? Med Lucky Princess, hest nummer 1 i den fjerde avdelingen? Den kan absolutt vinne. Jeg ser at flere melder at det er dagens drag og sånn. Så den er med på systemet mitt, men jeg har jo med en hel del andre hester også. Jeg har med Dex Dexter, og det kan faktisk være en alternativ banker for dem som ikke har råd til å levere de store bongene. Fantastisk fin etter pause sist. Fikk et fint løp, full fart i kassa. Og bra spor, dokumenterte jo form sist. Kjempeflink kusk, den beste vil mange mene. Ja, så det, jeg skjønner dem som jeg skjønner at den er favoritt, og ganske stor favoritt. Men jeg skal ha med flere, jeg skal ha med Ubuntu, jeg skal ha med Amon Thomas, 8. valg. Jeg skal ha med Alfred Nosto, skal jeg med, og så tar jeg med Christian Malmin, Thai Voyager. Han ble jo med to skreller forrige lørdag, og så sier jeg, en ulykke kommer jo sjelden alene, så vi får satt på at det skjer i dag også. Andreas Sigurdsli, som prøvde seg på en kolde spesial der. Hva din spesial inn mot den fjerde avdelingen, Espen? Vi skal se på et par hestene som nettopp er nevnt. Dex Dexter og Lucky Princess. Ja, vi kan begynne med favoritt nummer 2, Dex Dexter, som har kommet etter pause sist og har blitt kneoperert. Da så det slik ut. Han bakker seg ut av Erik Høytom. Han hadde jo et 12. spor og satt seg innvendig. Oppløpet, det lukter litt svidd av det, altså. Det går fort nedover Liri-oppløpet her for Dex Dexter, som har en god sjanse. Det er ikke noe tvil om det. Det går bra til kassa her. Så er det litt snakk om hvordan det blir kjørt. Dex Dexter er veldig rask ut nummer 2. Det er også nummer 5 med Bunte, men nummer 1 Lucky Princess er også veldig rask ut. Du kan titte på det løpet som Lucky Princess gjorde sist. Det var spinnevilt faktisk, synes jeg. Det skjønte jeg ingenting. Jeg satt i studio her da Torleif Gudmundsen, han klinker til og kjører seg til tett. Tar ingen fanger, skal til tett. Men så får han ikke stag av heisen sin. Den puller og han holder på og drar og prøver å få stoppet det. 12, første 5 ble til 14-7 da, første 1000, og jeg trodde ikke dette skulle gå. Men ut i oppløp, så stikker den. Det går i 13 fart siste 800, og med tanke på den åpningen, og nå vet jeg at det var en 2500 meter, så var dette en rå prestasjon av noen Lucky Princess. Hvis den klarer å forsvare sporet, som den kan klare, jeg er ikke sikker, 2 Dex Dexter, 5 Ubuntu er raske ut begge to, så kan dette fort være en vinner. Men jeg tror fort at 1-2 kan være låst, men jeg vil ha med nummer 9 Alfred Nosto, som kan få kjørt opp hvis det blir spinnvillig kjøring der foran. Det er en sterk og god hest. Nina? Jeg har 3 hester i løpet her, og det er 1 Lucky Princess, 2 Dex Dexter, og så har jeg lite drag på 10 Thai Voyager. Fått lite tjuvtips på den, så Fortell, ja, men hvor er det på det ene, tror jeg? Nei, men altså, du har jo altså, hoppet når de er bedekt og skal ha barn, så gjør de jo gjerne litt greit i banen etterpå, kanskje samme gjeld for Malmin, som han skal bli pappa, ja, så kanskje han presterer på topp nå. Sånn jeg har den litt skjerpet. Det er litt sånn familiær balanse der som kommer inn. Og jeg glemte en hest, nummer 3, Arn. Den tar jeg også med. Skal vi ta med oss noen ord fra Helgestad, som trener Dex Dexter? Interessant å høre litt fra ham. Helgestad, han kom med Forus i går ettermiddag med Dex Dexter. Hvor langt er det reisevei fra Toten til Stavanger? Nei, det er litt for langt, men det tar 8 timer cirka, uten noe særlig mye stopp. Var han fin å reise med Dex Dexter? Ja, han bruker å være litt urolig, men i går var han helt rolig og fin og oppført seg ordentlig, så det ser veldig bra ut. Hesten kom fulltanket i mål sist på Biri på 6. plass. Du ville ha et snilt løp, du fikk det, og i dag har han en perfekt oppgave. Hvordan ser du på mulighetene? Ja, sist gang var det jo lang pause, ikke sant? Og spor 12. Jeg synes første gang etter pause og spor 12, så må vi kjøre litt på sjans og kjøre til slutt og preppe litt, ikke sant? I stedet for å drive spor av rote. Han kom full fart i mål, og i dag så klart det er en helt annen motstand i dag, men han står i fint tell, og spor 2 og bronsjevisjonen i dag kontra før, så er det vel litt ned, tror jeg, så vi har litt ambisjoner. Torleif Gudmestad med nummer 1, Lucky Princess, har annonsert at han vil prøve å sitte i tet hele veien. Du har en startrask hest. Tror du henter en lengde på Lucky Princess? Ja, vi kan jo annonsere det samme vi, at vi vil sitte foran. Tror du det skjer? Ja, jeg har ikke sett den, så jeg vet ikke hvor rask den er ut, men
Jeg tror vel at Dex Dexter tar teten, men den litt raskere og litt bedre faktisk enn det folk tror, og det har jeg sagt mange starter, men vi må kjøre til litt der og prøve å komme foran, og kommer vi til foran så må Erik velge plan B, og det regner man kontroll på. Mener du at du har den beste hesten i V75-4? Hvis den hesten er opp mot sitt beste, og er slik den skal være, så synes jeg vel at den er en av en 3-4 der som kan kjempe om seieren, men om det er den beste hesten er vanskelig å si, men vi har like stor sjanse som de andre, og står fint til, fikk fint løp sist. Banen blir bra, vi kan kjøre sånn vi vil, reist bra, det er mange plusser, men det skal klaffe hvis det er på deg. Blir du skoløs? Ja. Er det en stor fordel? Nei, det er fordel at han går skoløs bak, han går med ankersko i foran, og han blir litt bedre med optimal balanse bak der, og sånn det ser ut nå, så kan vi kjøre sånn. Tet, mål, Dex Dexter, Espen. Ja, altså hvis den får teten, så er det en god sjans. Mm. Fem i bunte, rask ut utenifra, og han selger seg dyrt innvendig der, tror jeg, Torleif Gudmestad. Så det blir spennende. Hva er din spådom? Hva gjelder tetkampen, hvis du tør å ta en sjans? Hvis jeg lader ordentlig der, høytomt mot Gudmestad, så er det fort gjort at det høytomt klarer å ta en lengde, men jeg ikke sikker. Nei. Jeg tror Dex Dexter har større sjanse å vinne med ryggløp. Mm. Ok. Mm. Det er bare en følelse jeg har på den, den hesten, type hest. Jeg tror faktisk at han, det løpet her har en vel så god sjans å vinne. De annonserer at de skal kjøre på start, da, så da må de jo ikke det. Ja, men hvor ofte stemmer det hver gang? Nei, det som sant. Annonseres? Det er sant. Nei. Hvis det blir helt tokkjøring frem der i starten, hvem er det som kommer til å ha vett til å ta opp først? Ja, da kommer nummer 9 Alfred Mosto. Kanskje kanskje Høytom tar opp, rett og slett. Eller nummer 7 Amon Thomas kan komme da, hvis det blir tokkjøring. 1,8%. Mm. Ok. Hva så med Bjørkeknekten og Co i avdeling nummer 5? Og Veslemaja, som vi også skal se på, Espen. Ja, ta en tid på begge to. Gode hester begge to. Elvi Bjørkeknekten var veldig bra på Bjerke sist det ble hengende ute i sporene der og klarer å ta de ned til slutt. Strikkeprinsen og Alm Sander, det er ikke noe dårlig hester der i grunnlaget. Så Elve Børkeknekten, den gjorde det veldig bra. Helt klart aktuelle, 40 meter, og spesielt 20 meter da, på nummer 8. Veslemaja, som også er i veldig god form. De går i 23-fart da, for de siste 500, nei, 800 meterne, for de som interesserte det på Novelve Bøkeknekten. 8 Veslemaja, her følger Trons Vilje bedre enn jeg trodde, i hvert fall. Og setter ny rekord, traver 25-9 på distansen. Det er ikke noe fysisk om det, og så har du nummer 1 Godtepåsen, altså nå står 20 meter bedre inne enn nummer 8 Veslemaja kontra løpet sist, men var vel litt bak i mål, men kan fort få tet. Og, ja, først og fremst 8-11, deretter 1. Ja. Hvor står du i spillet med seieren, Nina? Nei, jeg har de tre hestene. Ja. Jeg har 1, 8 og 11. Hva med deg, Witt? Skal du gjøre det annerledes? Litt interessant her, det var jo bare meldt en 5-6 hester her, så det er vel 1, 2, 3, 4, 5 i hvert fall som ble etteranmeldt, deriblant nummer 11 Bjørkeknekten, som er blitt favoritt. Han var ikke meldt i løpet først. Kan jo være at han spekulerte i at det ikke skulle bli fullt, og da sa Nina, da får de et bra spor hvis de etteranmelder, var det du sa? Er det vanlig Nei, å tenke sånn? Det er noe du kan ta sjansen på, at etteranmeldingene, hvis han ikke ville ha hatt første spor, eller... Ja, jeg vet ikke. Han var i hvert fall ikke meldt. Det er i hvert fall mulig å spekulere i det. Mm. Og det kan jo være at de kanskje ikke har vært helt fornøyd med hesten, men så at det her ble et billig løp, så de prøver likevel. Veslemaja imponerte meg sist. Toga og gikk det egentlig bare fortere og fortere utover løpet der, og Bård Humborstad, ja, han tror jeg kan bli ropt opp som vinner med den, faktisk. Godteposen var vel bare sånn OK fra tredje innvend, eller hvor han lå. Men ser her i raden at han har kjempet bedre enn han har vært foran, da. Og det kan han jo fort være nå. Så Godteposen må med. Vertigo-knekten synes jeg også gikk et fint løp i det samme løpet der. Og Veslemaja, nummer 8, nummer 10. 1, 7, 8. Ja, 7 vertigo-knekten var mye bedre enn sist, 11. For den ble regelrett ordentlig slått av 8 Veslemaja sist. Ja, ja.
Men det är nytt löp idag. Det är det. Hade det varit så enkelt så hade jag tänkt att sätta det. Ja. Det är rätt. För vi ser på den 6:e och 7:e avdelningen dubbellöpande för dagen. Nina, jag har hört dig säga för på sak här hos oss också. Jag vill bli världens bästa icke-franske monterrytter. Står det över lag? Ja, det står över lag. Vi kan inte ge oss nu. Hur ska du komma dit? Si det. Nej, alltså jag har ju haft ett väldigt gott år i år. Och alltså man har ju det går ju lite upp och ner hela vägen. Inte man vill eller inte, men jag har kommit mig väldigt långt utan att jag aldrig den travast själv. Har inte jobbat på något tränarstall. Så långt som jag har kommit mig nu kun med fokus och har träning och inte minst det att veta att den må faktiskt marknadsföra sig själv och vara aktiv och visa initiativ och god service. Man kan ju komma ganska långt med och vara väldigt bevisst på vad det är man håller på med, inte vara rädd för att så rätt och slett uppsöka konstruktiv kritik. Ta det med sig, utveckla sig. Som många andra trendare så är du glad i Trondheim, självklart. Är du så glad i byn att du inte vill flytta därifrån för att eventuellt få större sportsliga möjligheter? Ja, så det är ju jag är väldigt glad i byn min och är hemmakär och allt det där, men det är klart du måste se på vad det är som är din gullrota i ingen. Nu per dags dato så ligger jag väl på fjärde plats på landstatistiken och det har jag gjort mer eller mindre kun utifrån att starta på Leangen. Självklart så fristet att kunna flytta söröver och prövde att utfordra Frankrike. Ja, nej alltså söröver i landet för att komma sig ett steg om gången. Nej men det jag tänker att säga nu är att självklart hade det varit kul att kunna utfordra om landskampionat vid att flytta söröver i landet, men det i sig själv är inte ett stort nog mål för mig till att jag har nog lust till att snu helt om på livet mitt för det. Så har det ju självklart logge i bakhuvudet och möjligheten om att flytta helt till Frankrike. Ta den helt ut. Hur nära är det att du skär igenom, för jag har hört om dig från andra som känner dig, när Nina bestämmer sig för något så är det inte något kött. Då blir det sån. Och hvis du bestämmer dig för att jag ska till Frankrike, jag ska gå all in, jag får jobba där på en stall vid sidan och satsa allt på att komma så långt du kan på hästryggen. Hur nära är det att du tar det valget? Nej, alltså hade jag bestämt mig för det då, det är ju gott för det. Men så är det att ta det valget då. Jag är nog inte helt där ännu. Leker självklart alltid med tanken. Det må man gör. Det är Frankrike. Det är mecka för alla som är glad i travsport och speciellt oss som är monteentusiaster. Så tanken kommer alltid att ligga där. Om hur reellt det är, kommer väl väldigt an på hur, alltså hvis allt har blivit lagt till rätta för att jag har fått alla de möjligheterna till att inte minst ri löp nedi där. Alltså det är inte problem att få sig jobb som en stallansatt. Men igen, da er jeg tilbake på hva jeg skal holde på med, hva jeg ønsker å gjøre. Så hadde jeg fått muligheten som monterytter, selvfølgelig, da har jeg måttet tenkt på det. Men om man setter seg så tøffe mål, som du, eller det drømmen eller målet å bli verdens beste ikke-franske monterytter, og hvis det ønsket er sterkt nok, så må du ta konsekvensen av det. Og da tror jeg du må til Østlandet først. Du blir ikke verdens beste ikke-franske monterrytter och bo i Trondheim. Nej, men det blir för tufft. Det syns jag själv. Så du må hit och det blir mellanstation och hoppa över Östland och flyga rätt till Frankrike. Det går heller inte, för att jag tror att få inpass där i monté eliten eller montévärlden i Frankrike. Det du må visa resultat då ifrån Skandinavien först och så må du lära dig fransk. Och så måste du börja jobba långsiktigt, för det här kommer inte att ske över natten. Nej, klart det. Så det är en våldsam lång resa att gå för att nå de målen. Ja. Men jag tror heller inte att det är så tufft att du har de drömmarna eller sätter så tuffa mål, men då måste man faktiskt ta konsekvensen av det, för det är väldigt lätt att säga si det. Och det, men det är det jag prövar att vara väldigt bevisst på, att jag är klar över
hva jeg blir nødt til å offre. Hvis jeg skal sette, hvis jeg skal legge lista der, så må jeg offre så og så. Ja, man legger alt til side. Ja, man må rett og slett gjøre det. Men så tror jeg helt enig med om at det her, man må tenke langsiktig hvis man skulle ha gått for Frankrike. Da. Nå sier jeg ikke at jeg skal det, men også. Det er drømmen. Og de motellet på VNC. Ja, selvfølgelig er det drømmen. Men jeg tror kanskje ikke at Østlandet har vært mellomstasjon. Da tror jeg heller kanskje Sverige. Der har de et... Skandinavia. Jeg liker måten svensk transport har behandlet Montaigne. Helt kort til slutt. Står du ved et slags veiskille opp i hodet? Hva skal jeg gjøre? Altså, det gjør jeg alltid. Nei, jeg tar en dag av gangen, og per dagstatus så trives jeg veldig godt i Trondheim. Jeg trives med den jobben jeg har og den jobben jeg gjør på Leangen og for travet, og jeg trives veldig godt med de hestene jeg får i her til lands. Så får jeg heller ta hopp på muligheten dersom noe helt enestående skulle ha meldt seg. Du, vi skal straks se på den 6. og den 7. avdelingen. Vi har fått noen reaksjoner på vår SMS-tjeneste, og vi skal tørre å ta det, selv om skitsen også er rettet til dels mot oss. Det er en lørdagsspiller, som han bare kaller seg. Han mener det er lattelig å rette skits mot Per Oleg Midtfjell. Ufattelig idiotisk. Og det er også en til som skriver at det hele Oleg-diskusjonen var helt idiotisk. Og den er såpass lang, så jeg leser ikke hele. Ja. Har vi tråkket i salaten og diskutere dette her? Fra mitt ståsted så har jeg opplevd at det var en snakkes, noe veldig mange er opptatt av. Ja, jeg mener i hvert fall det jeg sa. Ja. Alt hvert eneste ord av det jeg sa, så må jo selvfølgelig folk få lov å mene at det var idiotisk. Man opplever i hvert fall at mange er opptatt av dette her, Espen, og jeg tror kuskene og i miljøet så snakkes det mye om det. Også om Per Oleg i den aktuelle sak. Ja, og vi tok opp en sak og diskuterte litt rundt det. Og som sagt, da, så har det ikke kommet noe dom i denne saken her. Og, ja, men han gjør ikke noe ulovlig. Nei, Per Oleg gjør ikke noe ulovlig. Så det er ikke noe... det er ikke noe så big deal sånn sett. Nei. Ja. Ok. Rock'n'roll fee. Hvordan ser det ut for avdeling 6, Espen? Ja, det har blitt helt forandret forutsetninger. I og med at nummer 9, Touch My Shadow, nummer 11, Kent of Jones, er strøket. Og der er plutselig spor 10 for nummer 12, Rock'n'Roll Fee, som alltid er gode til pause. Og sånn så det ut nest sist i Bergen 4. juni, da fighter resten godt mot Remy Lamarck og Raffolo, blir tredje i dette løpet her. Så jeg vil ha med nummer 12 Rock'n'Roll Fee. Hadde jeg visst at nummer 5 Global Republic bare hadde fått kjørt seg til tett, så hadde jeg vært litt mer usikker. Men innenfor så står en Fiskus, Kai Vestergaard med nummer 4 Sir Diamond. Innenfor der igjen står Malmino med nummer 1 Rørden Kronos. Så får den tett, jeg er sikkert ikke avhengig av det, men det kan fort bli dødens da. Og dødens med tempo. Da tror jeg nummer 12 Rock'n'Roll Fee er med inn i fighten her, og jeg låser på 5-12. Kai Vestergaard som visste noe en maskin selv, han skal visst rett ut og løpe maraton etter dette. Men vi får prate om hestene vi da. Hva tror du, Vitt, om den 6. avdelingen? Jeg tror Global Republic vinner løpet. Banker? Ja. På dine bonger? Ja. Ja. Nina? Samme her. Samme her. Global Republic. Ja, veldig god sist, altså. I det vi kan kalle en elite-debut. Har vært god hele veien. Står faktisk uten seier i raden. Den seieren kommer i dag. Hvis han gjentar en prestasjon som sist, da. Det må han. Han må være god i dag også. Men jeg tror han kan vinne det løpet fra dødens. Da går vi rett til finalen. Vinner Valokaya Hindø den, Espen? Jeg tror ikke det. Nei. Jeg tror ikke det. Han har vært veldig god med Valokaya Hindø. Kapp er drøyt. Vi har jo sånne stolper her da, som vi må ta, så vi kan komme tilbake til dette på. Står nå 20 meter dårlig inne, nummer 7, Watts & Flying Hestet, som dro opp Valokaya Hindø. Sist Valokaya Hindø, som har vært veldig god på disse lange distansene. Men det er spennende hester der foran, synes jeg, helt på strekk. Du har noe med en Trust Boom Bay, som Lars Fredrik Kolle skal kuske. Første V75-løpet han skal kjøre, eier også hesten.
Hesten selv har gått to løp nå I regi her I Kautum. Sånn så det ut sist, da får Kolle åpning innvendig. Og det går ganske greit unna også, må styre litt og juste litt, altså kommer galoppen på oppløpet her. Jeg tror fort det kan være tett hele veien her, for nå med en trøst på en bøy, at det kan være en sjanse at det kan gå. 10%, den lå jo på 3-4% I går, det har blitt mye mer spilt. Så nummer 3, The Secret Light, som var ute I dette langløpet sist, der også nummer 2, Limited Edition. Gikk, da stod nummer 2 Limited Edition 20 meter bak. Vi ser Vidar Hop til det sist her I bildet, og så tenker jeg at han har kommet ut I andre spor med nummer 3 The Secret Light. Foran der sitter Royal Dude, da, som har blitt strøket fra løpet, og den spurte sylevast, men det gjør også nummer 3 The Secret Light. Bak der igjen kommer den fort for Tengsareid, og det går ordentlig unna når åpningen kommer der. Og så ser vi at nummer 2 Limited Edition også med inn. Så 1, 2, 3. Jeg synes alle interessante. Jeg synes nummer 7, What's the Flying SS interessant, så jeg synes at nummer 11, Valokai og Hinde har litt for mye spill på seg. Mm. For enhver utøver, uansett idrett, så når man noen mileperler langs veien. Og jeg vil tro at det en sånn for Lars Fredrik Kolle I dag, for han kjører nemlig V75 for aller første gang. Her sitter Lars Fredrik Kolle, 18 år gammel, klar til å ta fatt på sin første kuskejobb I et V75-løp. Gleder du deg til din premiere? Ja, selvfølgelig. Det veldig stort å endelig få lov til å kjøre V75, så det gleder jeg meg veldig til. Du har kjøpt nummer 1 Trust Boom Bay for ikke lenge tilbake. Den skal altså ut I den siste avdelingen fra første spor I dag over dette langløpet. Hva tenker du om oppgaven? Nei, men det klart, jeg har jo ikke hatt den så veldig lenge, og han har gått to veldig fine løp innvendig for meg I min regi, og gått veldig bra til slutt begge gangene. Så I dag står vi fint til, har bra spor, og ja, jeg vil egentlig sitte foran hele veien om jeg kan komme dit, men vi får være med der fremme hele tiden, så får vi ta det litt som det kommer. Ja, men har du trua? Ja, jeg litt optimist, så en trippel sjanse vel det jeg håper mest på da. Pappa Lars Anvar kjører jo Global Republic, vi har vært innom Torseth. Du forvarmer hesten, virker til å være en blåser. Ja, det noe spesielt når du får jogge sånne hester. Du kjenner dem en gang du kommer ut, det en helt annen spenst, og de vil fremover. Så sånne hester det veldig moro å få lov til å være ute og varme litt. Du har omtrent vært på blant de tre beste I halvparten av løpene din, vunnet 13 løp for en start du har hatt som kusk. Ja, det klart det har gått utrolig bra. Jeg har fått kjøre for veldig fine hester for veldig mange utrolig flinke folk, så jeg veldig takknemlig det, og det gjør det veldig mye enklere for meg som kusk. Hvor stort det for deg hvis du skulle vinne I ditt aller første V75-løp? Det klart det blir vel noe av det største. Dette blir vel første store løp med ordentlig pengesum jeg kjører, så å vinne det vil være utrolig stort. 3,8. Litt ekstra hjerte for ungdommen, det skal du I hvert fall få. Herfra Lars Fredrik, for vi får ønske deg lykke til I V75-debuten. Hvordan går det, tror dere andre? Det kan gå veldig bra det. Trøst Bombay har vunnet en tilsvarende løp samme distanse på Forus før, og da stod han 20 meter foran Valokai og Hinde, nå står han 40 meter foran. Nå har Valokai og Hinde blitt en bedre hest etter det. Men jeg enig med det som Espen sier, et par hester der bak som veldig, altså dem som lite spilt. Nummer 3, The Secret Light. Den kunne faktisk ha vunnet med åpning sist tidligere. Så den litt, synes jeg bortglemt. Nummer 10, Kronos F. Boko, kom ut etter pause og fikk et tøft løp til å være en sånn første etter pause. Kan plutselig være det I dag, 3,5%. Også selvfølgelig, jeg tar med Valokai og Hinde, og jeg tar med Dacke Hålerud, som jeg nevnte tidligere I sendingen, som gjør et spennende comeback. Det jo nok den beste hesten I feltet, og så, ja, jeg strøer på litt av det. Du heldig, Nina, så henger bongen din med helt til finalen, og hvor mange står du igjen med da? Jeg hadde ikke så mange kryss å dele ut, jeg kunne tenkt meg å ha satt på flere. Men jeg også ville ha dekket opp Valokai og Hinde her med en Trust Bond Bay og 3 Secret Light. Den god. Straks en oppsummering av deg, Espen, og noen stolper som vi skal sette opp for dagen. Men kort innpå Lars Gunnar Witt. Det skjer jo selvfølgelig litt annet også I denne travhelgen. Rocky vinner I Italia. Bold Eagle kan man følge med på. Og så det Derby I Sverige å se frem til. Ja, og så begynner du på mandag med klasseløpskvalifiseringen. Mandag, tirsdag, onsdag på Bjerke. Absolutt. Det gleder jeg meg også til. Men Rocky vinner, du nevnte den skal ut I...
I Cesena i Italien et løp som en sånn Åby Stora Pris variant med to heat, spor 11 i det første heatet, spor 2 i det andre heatet. Litt usikker på pengepremien i det løpet der. Bold Eagle skal ut senere i dag med i det som heter femårskriteriet i Frankrike på Vincennes. En 1,1 oddser har Bird Parker som en av sine hovedopponenter, og så det jo da hoppa Belina Sjåslund som hang bra med sist, men Bold Eagle vinner vel etter alle solemerker 1,1 millioner kroner. Jeg gleder meg til å se det løpet. Og så har vi jo svensk derby i morgen på Jägersro. Ridley Express, Jorma Kontio blir favoritt. Nå jeg snart tom for batteri. Og så voldsom varsling. Men spor 5 der innenfor så står Peter Ontensjø med en annen hest som imponerte voldsomt. Espen, ja. Du så det, eller vi så det løpet på i arkivet. Jeg kikket noen kvala, nummer 3 Isor Holder i den, 10,5 første tusen, og ja, forsvant unna til slutt. Kom ikke til noen dekkabord Ridley Express, som en kanon her, så vi husker det løpet i kriteriefjord, det var voldsomt. Så, var den etter Reddy Cash? Isor Holderud er etter Reddy Cash, og det er også Ridley Express. Ridley Express. Og Bold Eagle, så det Reddy Cash dominerer. Ja. Europeisk transport. Men det er et herlig felt, og det vi har spilt det også til V75 i morgen på Jägersro. Først V75 i dag, og så det V75 i morgen. Det helt perfekt her. Ja, og så klasseløpene, jeg må bare si det ene til. For meg er det høydepunktet, det som skjer nå fremover med kvalifiseringen mandag, tirsdag og onsdag. Kaldblås, varmblås, hoppe, kriterie, derby, og så er det da 10 dager og sånn rundt der, så er det finaler. Klasseløpshelg, auksjon, V75 på lørdag, og så er det jo også finale UET Masters på Bjerke. Ja, og det ruller på, og du kan følge med på alt. Det er deilig å være glad i trav. Og enda deler er det når gevinstene sitter, og det er din tunge bør, Espen, og vi på fasiten på forhånd. Ja, fasiten. Vi banker nummer 10 teknologien i V75-1, og så låser vi i V75-6. På nummer 5 Global Republic og nummer 12 Rock'n'Roll Fee. Jeg slipper ikke 12 Rock'n'Roll Fee. Avslaget mitt, jeg mener at nummer 11 Valokai Hinde er for mye spilt på 45%, derfor blir det mitt avslag. Selv om hesten selvfølgelig har vinnersjans. Objektet, det nummer 1 Trust Bombay i samme avdeling. Mm-hmm. Nina, du pleier ikke å lese så hardt på om monterløp du ikke rir selv, så da har du kanskje ikke nistudert løp i dag heller? Eller hva sier du? Jeg kikker over det. Løp 1, tenkte jeg på da. Ja, men jeg kjenner ikke til hverken så mange av hestene eller rytterne der, så noen sånn ekspertuttalelse, det tror ikke jeg du skal få, nei. Men jeg ser det er varmblodshester, og de som står på 40 meter tillegg, de skal i hvert fall få jobbe for maten hvis de skal hente helt fram. Ja, 13.50 om drøye 20 minutter, så kjører vi i gang på Leangen med løp 1, og da det Monté på plakaten. Så får vi se hvordan det går. Nina, hva bringer resten av dagen? Skal du tilbringe den i hovedstaden, eller er det rett tilbake til ditt kjære Trondheim? Nei, det er rett tilbake til Trondheim. Det må tilbake der nå. Ja, bra. Veldig hyggelig å ha deg. Takk for besøket. Takk for at jeg fikk komme. Takk også til Lars Gunnar Witt. Takk. Til Espen Haug, men du gir deg ikke enda. Nei, jeg blir det. Ja, det er bra. Det holder fortet utover dagen. Det håper vi at du gjør også. Følg med oss med og nytt spenningen gjennom dagen i en herlig V75-omgang. Takk for at du så på Live Lørdag V75.